When I was 6 years old, I broke my leg. I was running from my brother and his friends. And tasted the sweet perfume of the mountain grass I rolled down. I was younger then. Take me back to when I found my heart, broke it here, made friends and lost them through the years. I'm not seeing the roaring fields in so long. I know I've grown, but I can't wait to go home. Det er skandaløst. Fikk han det gratis? Jeg er så glad. Jeg er så glad for at ingen andre snudde seg. Du, hva heter du? Preben. Hei, Preben. Hei. Det der var helt gull, altså. Ja, det var helt sinnssykt. Men fortell litt om det. Hvor kommer du fra? Hvor gammel er du? Jeg kommer fra Bergen, 30 år. Første gang på en scene. Wow. Det her er første gang du står på scene. Ja. Hva gjør du til daglig? Er du fitness bodybuilder? Er du dørvakt? Jeg er barne- og ungdomsarbeider, og så har jeg alltid spilt basketball på høyt nivå. Så jeg har ikke egentlig utforsket sang før. Nei, det er jeg glad for at du gjorde. Tusen takk. Men altså, da kan jeg jo bare si at det her blir jævla gøy. Du er videre i The Voice. Tusen hjertelig. Gratulerer. Gratulerer. Dritbra, altså. Tusen hjertelig.